Ok, da starter vi i dag. Så som sagt, tidsperspektivet fra du ser en ting som virker til synlatende, hva skal vi bruke det her til, til du faktisk noe du kan bruke til, bruke det her til, den tidshorisonten kan være ganske lang, eller den kan være ganske kort. I det kurset her så har vi det ganske kort, som sagt, for det at alle de operasjonene vi lærte om på mandag og tirsdag, den måtte vi bruke i EOQ-formelen, som vi ikke har lært om enda da, renteformelen, og generalbudsjettligninga, alt det der, kjedelige tilsynelatende algebraen, må vi kunne for å kunne løse hva renta blir, vi må løse hva bruttonasjonalprodukt blir, og vi må løse hva det optimale bestillingskvantum er i forbindelse med logistikk. Derfor er matematikk viktig. Og så en annen liten ting som jeg har lyst til å si. Nobelprisen er det mange av dere som kjenner til, og vi får Nobelprisen i både fysikk, kjemi, økonomi og litteratur og mange disipliner. La oss se litt på Nobelprisen i økonomi. Tror dere at det bare økonomer som har fått Nobelprisen i økonomi? Nei, det det ikke. Skal jeg fortelle deg hvordan andre fagpersoner og fagdisipliner er det som har fått Nobelprisen i økonomi? Det er veldig mye matematikere. Matematikere gjør voldsomme innhogg i Nobelprisen i økonomi, blant annet. Og en matematiker som også er litt usikker på om han fikk det i økonomi, eller om han faktisk fikk det i matematikk, det er en som heter John Nash, med Nash-likevekten, som dere sikkert kanskje ikke har hørt om, men han var i Norge nå for ikke så lenge siden, og fikk, jeg tror det var Kavli-pris, og han var i hvert fall her i Norge, og fikk en pris, og han er en gammel mann på 80 år da, men der ser du at han er matematiker. Og det er flere eksempler på, i historien på at matematikere, altså ikke økonomer, får Nobelprisen i økonomi. Det kunne like så godt vært logistikk. Så det betyr at hvis vi kan matematikk, hvis vi lærer oss de operasjonene og bruker matematikken på logistikk, på økonomi, da kommer vi fryktelig langt. Dette er en av flere grunner til at vi lærer oss matematikk her for å være godt forberedt på å kunne gjøre ting både i petroleumslogistikk, vanlig logistikk og økonomi. Ok, da går vi på kapittel 2, funksjoner. Og det vi skal gjøre da, det er å se på lineære funksjoner først og fremst. Og det vi skal gjøre nå den første timen her, det er faktisk lære oss å plotte. Og det kan du kanskje si, jo det kan vi. Og vi skal først ta et veldig enkelt eksempel for å se prinsippet, og det kommer dere sikkert til å si, ja, dette har vi lært på videregående, dette var ganske enkelt. Vi skal bare plotte i rett linje. Sette opp verditabell og plotte i rett linje, det er liksom bare litt mye arbeid. Men så skal jeg vise dere etterpå det tilsynelatende enkle problemet, så skal jeg gjøre. Og skal vi ta et logistikkproblem etterpå, som er utrolig vanskelig å løse, til og med for en datamaskin. Med såkalt et problem der nå i logistikk, som er enormt vanskelig også for en datamaskin å løse, fordi at det er snakk om ulikheter. Men så skal vi, ved hjelp av enkel elementær teori, vise en metode, såkalt hjørnemetoden, hjørneløsningsmetoden, som gjør at vi greier å løse den der med den teorien vi nå kan. Det synes jeg er et rått eksempel, for det er liksom så enkelt, og så løser du et så kraftfull og vanskelig problem med så enkle redskap, det er rett og slett elegant. Og det er hentet fra et annet fag som dere vil få, jeg tror det er til våren neste år, så la oss starte. Det der er en
lineær funktion, og så hvilken grad den ligningen der? Første. Det helt rett. Det fordi at det x I første der, og første det gidder vi ikke å skrive. Så dette I rett linje. Og der a-en hva for noe? Hva det sier oss noe om? Noen som husker det? A-en der nå. Noen som vet hva det sier noe om? Ja, hvor mange steg du skal gå opp på en måte, ja, det riktig. Med andre ord, det stigningstallet. Så hvis A positiv og stor, så går det bratt oppover. Og hvis den negativ, så går det nedover. Og her bare konstanten. Det bare konstant, så A og B konstanter. Og her har vi eksempler på lineære funksjoner. Altså, jeg har ikke vært nødt å skrive null her nå. Fordi at, men de bare gjorde det bare for å understreke at dette et eksempel på, der konstanten null. Så I dette tilfellet her, så Bjørnar lik null. Og den grønne her, så ser vi at der negativ, så den går nedover. Og her var jeg heller ikke nødt til å skrive null gange x, for det jo null, så jeg hadde bare trengt å skrive minus 5. Hvordan ser den der ut da? Jeg nok skal greie å se for seg hvordan den der ser ut uten å plotte og bare bruke stirremetoden og tenke. Det I rett linje, ja, helt riktig, som går parallelt med x-aksen. Og den går under x-aksen. Minus 5 under x-aksen. Det helt rett. Bra. Så hvis vi plotter seg figurerne der, så ser verden sånn ut. Og der jo linja vår, skal jeg si. Det den herlige lilla fargen. Og så ser vi på den blå, det 2x pluss 4. Skal vi se. Hvis dere bare hadde hatt en blå linje her, bare en blå linje, og dere ikke har, og jeg har ikke skrevet opp hva funksjonsuttrykket har dere kunnet greid bare ved å stirre på den blå linja og funnet ut at det tallet der faktisk 4, har dere kunnet greid å funnet ut det bare ved å stirre på den blå figuren og den blå linja? Ja, ble det sagt. Og da neste spørsmål, hvordan greier dere å se at den blå linja har pluss 4 her, bare ved å stirre på linja og figuren? Ja, la oss se litt på det. Ja, la oss prøve å se på det, og så komprimerer jeg litt mer. Hvis vi tar x lik 0 der. Jo, hva betyr det at x lik 0? Det betyr at da vi her. Og så ser vi da hvor, når x lik 0, det betyr jo at dette leddet her forsvinner. Og vi står igjen bare med konstanten. Ok, så hvis du går på x lik 0, og så går vi opp der, ser vi at den skjærer y-aksen på 4. Så når x-en lik 0, så y-en lik 4. Så bare ved å stirre på grafen, så greier jeg å se hva konstantleddet her Jo, det 4, fordi at når x-en lik 0 og dette forsvinner, så vi der. La oss se på den grønne. Og her det minus 4. Og det av samme grunn. Det minus 4, fordi at vi ser at når x er lik 0, da forsvinner det leddet der. Minus 2 ganger 0 jo 0. Uansett hva du ganger 0 med, så blir det 0. Og så står det igjen bare med konstantleddet. Så når x er lik 0, da det her, og så ser vi hva tilhørende y-en da. Jo, den jo der nå. Altså, oi sånn. På 4. Minus 4. Ok. La oss se på den røde da. Når x-en lik 0, hva y-en da på den røde? 0. Derfor så det her y lik x pluss 0 om du vil. Men det gidder vi ikke å skrive. Det ingen vits å skrive pluss 0.
Så det jeg har lyst til å gjøre da, og derfor så ser vi at her nå, det er funksjonskonstant, og det sier noe om hvilken verdi grafen skjærer y-aksen på, den b-en der. Greit. Da slår jeg opp på side 75, og så gjør vi et plott. Det kanskje virker enkelt nå, men jeg skal vise dere som sagt en veldig kraftfull måte å anvende dette her på. Eksempel. Nå på side 75 i kompendiet. Vi har da, vi skal plotte funksjonen. F av x er lik 2x minus 1. Finn stigningstallet. Finn stigningstall. Stigningstall er lik spørsmålstegn. Og oppgave C. Skjærer linjen y-aksen dersom den gjør det, hvilken verdi skjærer den får? Skjærer y-aksen. Det er det vi skal finne ut. Ok. Når vi blir bedt om å lage et plott, og det kan hende dere blir nødt til på eksamen, og på eksamen så får dere ikke med dere en datamaskin, så da må vi plotte det for hånd. Og det er veldig sunt å plotte for hånd, slik at vi vet hva som foregår bak scenen, i stedet for å alltid bare gå til en datamaskin. For vi må gjøre dette her 10, 15, 20, kanskje 30 og enda mer ganger i livet, så vi vet og forstår hva en datamaskin faktisk gjør. Og når vi vet og forstår hva en datamaskin faktisk gjør, så kan vi mer og mer bruke en maskin, for da skjønner vi litt mer dynamikken bak det her. Så hvor mange av dere har plottet funksjoner før og brukt verditabell og hørt om det opp med i hand? Ja, det er de aller fleste. Og det må vi bare lære oss å fortsette med. Verditabell, for når vi skal plotte i oppgave A, så vil jeg da skrive opp x der og f av x. Som er altså y. Og så lager jeg en sånn tabell som dette der, eller lignende. Og her kommer det vanskelig, for nå må vi bare velge hvilken x-verdier vi skal ha. Og vi kan for eksempel velge 0, 1,5, 1, 1,5 og 2 for eksempel. Og jeg vil nesten skrive opp det her. Velger hensiktsmessige x-verdier. Og det er ikke alltid så lett å vite hva som er hensiktsmessig og hva som er lurt, så det er litt erfaringsbasert. Så da velger vi x-verdier, det vil si vi velger hvilke x-verdier vi skal sette inn her for å finne noen punkter på grafen, og så trekker vi linjer etterpå. Ja, for vi ser at dette er rett linje, bare ved å stirre før vi plotter, så skjønner vi det. Ok, så setter vi inn verdien for x. Starter vi med første valget, når x er lik 0, når x-verdien er lik 0, så blir 2 ganger 0 er 0, og vi står igjen med minus 1. Så tar vi en halv. 2 ganger, og x-en er nå en halv. Så dette er forskjellige x-verdier. Når x-en der er en halv, så får vi 2 ganger en halv som er 1, ja, og 1 minus 1 er 0. Neste. Da tar vi x lik 1. Når x-koordinaten er lik 1, så får vi 2 ganger 1, som er, og 2 minus 1 er 1. Så tar vi nest siste, 1,5. 1,5 ganger 2, hva det er? Det er 3, ja. Og 3 minus 1 er 2. Og så siste, det er når x-verdien er 2,
Og når x-verdien 2, så skal vi sette inn x-en her, og da får vi 2 ganger 2 4, minus 1 3. Og da setter vi opp et koordinatsystem, sånn som for eksempel det her. X der, og så tar vi 1, 2, 3, 1, 2, 3, og så blir det her minus 1, og så blir det minus 1 der, og så blir det 1, 2, 3, sånn, og det her er altså y-verdien som er samme som alfa x. Deretter så bruker vi verditabellen, og så ser vi, når x-en er lik 0, her x. Dette x. Det det vi velger. Når x-en er lik 0, så er y-en lik minus 1, så da vi der. Det første verdien. Så når x-en er lik en halv, da vi der nå. Når x-en er lik en halv, så vi 0. Så da neste verdi der. Når vi har 1, når x-en er lik 1, så y-en lik 1, så det 1, 1, det blir jo der. Nei, la oss se en gang til. La oss se på en halve. Hva den som var, skal vi se på den? Nei, la oss se på det. Dette er en verditabell, og så valgte vi x-verdier. Og så ser vi når x lik en halv, så er y-en lik 0. Så når x-en er lik en halv, altså her er jo 1, og da blir jo en halv midt mellom 0 og 1. Og da skal y-en være 0, og så skal ikke være noe høyde i hele tatt, så da blir det akkurat her. Så ser du på 1,5. Når x-verdien er 1,5, da er vi her, ikke sant? Midt mellom 1 og 2, det er 1,5. Og hvor høyt skal vi gå da? Hvor mange y-verdier skal vi gå opp da? Jo, vi skal gå opp 2. Da blir det her cirka her nå. Siste verdien. Når x-verdien er 2, vi valgte x-verdien lik 2, da er vi her. Hvor høyt skal vi gå da? Jo, vi skal gå helt opp til 3. Og da, dette er rett linje, så da kan vi bruke linjal. Ja, det er sånn halvveis da. Noenlunde i hvert fall. Da blir dette her bare en rett linje. Går det ned til uendeligheten, og så går det oppover sånn. Sånn spørsmålet er om alltid x-en går oppover, går bortover. Ja, x-en går alltid bortover her. Det bruker vi som regel å gjøre. Vi bruker ikke å snu, det går an å snu en sånn der, men det har jeg ikke sett så ofte. Det er ikke om jeg har sett det noen gang. Vi skal ikke bruke det i hvert fall. Så svaret på spørsmålet er egentlig i hvert fall 99,9%. Ja, x-en går bortover her. Så vi har alltid x-en her, og så y-en her. Så en sånn liten sånn analogi på funksjoner. Og en sånn liten kommentar til det her. Det vi ofte gjør, sånn. Vi tar inn en x-verdi her nå, og så er det her funksjonen vår, og så får vi ut en f av x-verdi her nå. Og det vi sier da, som et eksempel, hvis x-en er lik for eksempel, x-en er lik for eksempel 1,5, og så putter vi x-en inn i funksjonsmaskinen, og hva er det vi får ut da?
Etterpå, jo, da får jeg ut at f av 1,5, det er lik i dette tilfellet 2. Så det er en sånn liten enkel illustrasjon på hvordan funksjoner fungerer. Du putter inn en ting og får ut en annen ting, og så begynner kverna å gå og jobbe med det her på en eller annen måte, beskrevet av den funksjonen der. Så da kan vi velge, selvfølgelig, vi kan velge hva vi putter inn i maskinen. Men det er maskinen, da, gitt at vi har bestemt oss for 1,5. Da er det maskinen, funksjonsmaskinen, som bestemmer hva som blir outputen. I dette tilfellet 2. Det er maskinen som bestemmer. Men vi bestemmer hva vi vil putte inn i maskinen. Med andre ord, vi bestemmer, det er vi som velger hva x-en skal være. Så vi velger dem, hva x-en skal være. Vi velger hva vi putter inn i maskinen, men hva vi putter ut, det er funksjonen som bestemmer. Ok, da spør jeg dere, hvor mange sånne punkt trenger vi her for å kunne bestemme entydig en rett linje? Hvor mange punkt trenger minimum for å bestemme en rett linje? Hvis jeg for eksempel bare hadde bestemt meg for å ta to nederste punkter, slik at jeg ikke hadde hatt disse her, da sier jeg at det bare var sånn. Da er det bare de to punkter. Jeg bestemte meg bare for å ta bort seg, og så har jeg bare disse to her, 0 og 0,5. Jeg bestemte meg bare for å ta inn dem. Er den linja der da entydig bestemt? Ja eller nei? Ja. For det at nå, hvis jeg legger på linja nå, her nå, så ser vi at den der, hvis den skal gå gjennom begge punkter, så har du ikke sjans. Jeg kan ikke begynne å bevege på den der. Men jeg sier at jeg bare har ett punkt nå. Sånn som dette. Og sier at linja skal gå gjennom det punktet der, og alle disse linjene her går nå gjennom det punktet. Så hvis de bare har ett punkt, så er ikke linja bestemt. Da står den her bare og videre. Men hvis de sier at nei, det skal også gå gjennom det punktet her, der nå, da kan det ikke være hva som helst lenger. Da må det være sånn. Så jeg trenger minimum to punkt for å bestemme en rett linje. Men av sikkerhetsmessige grunner, så er det bra å velge kanskje en 3-4 punkt. Hva mener du med sikkerhetsmessige? Jo, for hvis du gjør en liten regnefeil her, da, så blir jo linja helt feil. Men hvis de for eksempel hadde gjort sånn nå, sånn som det her, at de hadde hatt et punkt her, og et punkt der nå, og så har de gjort en feil på for eksempel treeren her, og sagt at ja, treeren punktet det var her, da har de skjønt at det var noe feil. Da har jeg skjønt det var noe feil, for jeg forventer en rett linje, og den forventer jeg går noe sånt. Og hvis jeg får et punkt her, da har jeg sikkert gjort en regnefeil et eller annet sted. Derfor, av sikkerhetsmessige grunner, så ønsker vi å lage en verditabell når du har en rett linje som har mer enn to punkt, gjerne en 3-4. Og da får vi en rett linje sånn som dette. Ok, da skal vi finne stigningstallet. Finn stigningstallet til den der. Stigningstall, oppgave B, stigningstall. Så bruker vi ofte å kalle A for stigningstall. Stigningstall er lik A. Vi bruker ofte å kalle det. Og grunnen til det er jo det at en lineær ligning, den skrives ofte på formen AX pluss B, der A og B er konstanter. Og A-en i dette tilfellet her, det er jo stigningstallet,
Så nå skal vi prøve å finne dette stigningstallet ved hjelp av denne figuren her. Hvordan gjør vi det? Er noen som har erfaring med dette? Altså, vi må finne ut hvor bratt den der er. Så la oss prøve da, for eksempel, å, la oss si at vi går da, fra, la oss prøve å gå da, fra, hvis vi går derifra, fra 1, vi starter på 1, og så går vi til 2. Da går vi ett steg lenger ut. Så hvis vi går da derifra, og så til 2, da går vi ett steg til høyre. Da går vi ett steg til høyre, og så kan vi spørre spørsmålet, hvor høyt opp må vi gå da, når vi har gått fra 1 til 2 der, og så gått ett steg den veien, hvor høyt må vi gå da? Så hvis vi nå bare tegner nå bare sånne rette linjer her, så ser vi da at, ok, så kaller jeg endring i x. Endring i x. Det bruker vi ofte på matematisk språk, som er egen notasjon, og skrive delta x, altså en sånn trekant x. Og en sånn trekant der, det er et gresk symbol, og den kalles delta. Så delta er ofte assosiert med ordet endring. Så vi bestemmer oss for at den er 2 minus 1, som er 1. Right? For vi bestemmer oss for å gå her. Og det er ofte lurt å velge bare ett steg, for det er ofte det er greit. Vi trenger ikke å velge noe mer. Vi kunne ha velgt 7 steg, men det er ingen vits, for da kommer vi helt hit ut. Det er bare tull og tøys. 1 er akkurat bra. I mange tilfeller i hvert fall. Ok. Så, gitt at vi går ett steg i bortoverretning, hvor mange, hva blir da forskjellen i? Da ser vi her at dette steget der, det er jo da at når vi er på 1 her nå, så er også y-en like 1 da, faktisk. Så er også y-en like 1. Så når vi starter på 1, så er høyden 1, og så øker vi til 2, da går høyden over til 3. Slik at delta, altså endring i y, som ofte kalles delta y da, det er lik 3, som det her er, minus høyden der, som er 1, og det er 2. Så det å finne stigningstallet, som vi ofte kaller A, det er å si samme som endring i y delt på endring i x. Stigningstallet til en graf er da endring i y-en, altså hvor mye øker den, gitt at vi går et eller annet steglengde i x-retning. Og det er på kortnotasjon delta y delt på delta x. Og det er det samme som 3 minus 1. 2 minus 1, altså 2 delt på 1, som er 2.
ser dere at det vi nå har funnet ut, ved hjelp av regning, så har vi funnet ut nå at stigningen er 2, stigningstallet. Og det kunne vi nesten ha forutsagt. Spørsmålet hva som kommer først og sist da. Og det ser vi jo stemme, for da er den toeren som, det er den tallet som står foran variabelen x. Det tallet som står foran variabelen x, i dette tilfellet 2, for en rett linje, det er det samme som stigningstallet. Er det noen som har et annet matematisk ord på stigningstallet? Ja, det er en derivert. Stigningstallet er det samme som en derivert, og en derivert er det samme som stigningstallet. Nå har jeg snekinnført det vi ikke kommer til før i hovedkurset, kapittel 3, tror jeg det, det er den deriverte. For den deriverte, den eksisterer, selv om ikke vi har lært om det enda. Men nå har vi faktisk lært om den deriverte. Så hvis noen stopper på gata og spør, ja, hva er den deriverte? Hva er den deriverte til en funksjon i et punkt? Så er svaret på det, jo, det er samme som stigningstallet, til funksjon i det aktuelle punktet. La oss ha et eksempel til. La oss si nå at vi hadde en, la oss si at vi har en funksjon som bare går her nå, sånn som dette. Det er funksjonen, en også ser hva en funksjon her er. F av x er lik x pluss en halv, er det foreslått. Skal vi se om jeg får litt bedre plass å skrive på, for jeg er litt... Skal vi se. Det, var det som var det foreslått her, det var... Du foreslo at f av x var lik x pluss 0,5. Er dere enige? Jo, hvis vi ser her, når x'en er lik minus 1, så setter vi minus 1 pluss en halv. Hva det blir? Det blir minus en halv, så da er vi der. Nå er vi allerede utenfor linja med en gang. Hvis x'en er 10, da er vi her oppe, så skal y'en, ifølge den her, være 10 pluss en halv, som er 10 og en halv, som er langt over taket. Det kan ikke stemme. Vi skulle jo ha en funksjon som beskriver den rette linja der. Bare 0,5, ja, kanskje. Sånn. Så det betyr at når x'en er lik minus 5, så skal y'en være lik en halv. Når x'en er lik 3, så skal y'en være lik en halv. Når x'en er lik 10, er vi kanskje her, så skal det være en halv. Når x'en er lik 5, så skal det være lik en halv. Ja. Da er det sånn. Skal vi prøve å finne stigningstallet til en der? A er lik. Jo, det er jo endring. Endring i y, delt på endring i x. Så la oss gå ett steg her da. La oss gå fra 1 til 2. Så da blir det her 2 minus 1. Fordi at vi går bare ett steg. Hva er y'en her da?
Hva er y-verdien her? 0,5. Og hva er y-verdien her? 0,5, ja. Så da går vi fra 0,5 til 0,5. Det er endringen. Hvor store er endringen? 0, ja. Delt på 1. Og det er... Så koeffisienten foran x, om du vil her nå, er lik 0 ganger x pluss en halv. Så brattheten, stigningstallet er samme som bratthet. Det synes jeg er et godt ord. Stigningstall er lik bratthet. Et mål på bratthet. Hva er brattheten her? Det er null bratthet, med andre ord det er flatt. Hva er brattheten her? Den er 2. Jo, det sier at brattheten er 2. Pluss 2 på vei oppover. Så går det en annen bratthet nedover, da er det minus. Så her, på side 76 i kompendiet, hvis dere slår opp der, så ser du at hva sikkerhetsmessige grunner, så bør vi plotte mer enn bare to punkter her nå, når vi har en rett linje. Og når vi har andre enn rette linjer, for eksempel kvadratiske funksjoner, så må vi ha enda mer, da blir det enda mer arbeid, for da må vi ha enda større verditabell. Da må vi ha mange x-er. Og så sa jeg her at for en rett linje, så kan vi finne stigningstallet her nå. Så det her med, det på side 76, der kan dere gjerne skrive inn at stigningstallet A er lik endring i y, endring i x, delta y, delta x. Det kan dere gjerne skrive inn her på side 76, om dere vil. Det hører naturlig hjemme der, at stigningstall, det er det samme som endring i y delt på endring av x, det har vi jo sett her. Så det er på en måte den trekanten her vi kan diskutere. Den trekanten der er den som er interessant å finne, for da greier vi via den trekanten der å finne ut stigningstallet, altså brattheten til kurva. Så vi kan bruke en trekant for å finne bratthet. Trekant og bratthet. Og her har vi bevist, eller rettferdiggjort, hvorfor det er sånn som dette. Dette er litt behind the scenes. Så dere kan gjerne skrive det her. Denne her nå ble litt rotet her, kanskje noe mye på tavla. Han altså står inne i en boble her. Kan dere gjerne skrive på side 76. At stigningstallet A for en rett linje, det er endring i y delt på endring i x, eller kortnotasjon matematisk, delta x delt på delta y, er lik, i dette tilfellet 3 minus 1, 2 minus 1, og det blir 2. Stigningstallet A er lik endring i y delt på endring av x, med andre ord delta x delt på delta y, det er stigningstallet til rett linje. Så stigningstallet, det er bare en mål på brattheten. Rett og slett brattheten. Og stigningstallet til rett linje, det greier vi å se bare ved stirremetoden, faktisk. For det er bare det tallet som står foran her. Så stigningstallet til rett linje, det er det samme hele veien. Det er 2 hele tiden. Men stigningstallet til en kvadratisk funksjon, for eksempel, det varierer fra punkt til punkt. Men her er brattheten. Her er 2, der er 2, der er 2. Så det er konstant bratthet.
Og så brattheten ned hele tiden. Men hvis vi har en kvadratisk funksjon, som for eksempel går noe sånt, så ser vi at her er den på vei oppover, og så er det null på toppen der. Akkurat på toppen av fjellet så er det jo flatt. Og så er vi på vei nedover, så her er brattheten negativ. Vi er på vei ned. Og så er det null her igjen. Brattheten er null her, for det er jo flatt akkurat i bunnen. Og så begynner det å gå opp igjen. Men det er fortsatt sånn at stigningstallet ligger bratthet. Det gjelder alltid. Men her er bare saken at her er brattheten den samme hele tiden. Og her varierer den litt fra punkt til punkt. Men det å finne brattheten er gitt ved den formelen her i en eller annen grenseverdi som vi skal komme tilbake til senere. Uansett om det er en kvadratisk funksjon, lineær funksjon eller noe annet. Så det er alltid sånn at stigningstallet er bare endring i ydel på endring av x, men vi vil jo se bare på en liten trekant i stedet for en stor trekant. Men uansett så er dette her stigningstallet. Og dette her er faktisk bakgrunnen for den deriverte som vi skal se på mer i hovedkurset. Den deriverte er bare stigningstallet. Det er bare et mål på bratthet. En derivert er stor, så det er bratt bratthet. En derivert er liten, så det er liten bratthet. Altså en derivert er lik null, så er det null bratthet. Og null bratthet er det samme som flatt. Denne rette linja er flat. Brattheten her er null. Null bratthet gange x. Da tar vi pause.